sammen, og velkommen tilbake til Clash Royale. I dag så spiller vi med deg, Chryshode. Hei! Alla! Velkommen, velkommen! Jo, takk for det. Så er spørsmålet, dere har jo sett Chryshode spille Clash Royale, men er han bedre enn meg? Det skal vi finne ut, Chryshode. Er du klar? Ja. Ja, ok. Vi skal vel det. Det er veldig viktig å gjøre lykke til med en hashtag tommel opp. Ja, men det er hyggelig. Og jeg tror jeg bruker feil dekker. Du kom også med en tommel opp igjen. Ja, jeg må ta ut. Jeg er litt usikker om jeg tok feil dekker. Det finner vi veldig fort ut. Mange lurer på hvorfor jeg lurer på meg. Jeg elsker å sitte med lue da. Der har man grunnen til det. Det er kos. Ok, så hvis du setter den der. Det er skjelett, megaskjelett. Setter vi ut der, setter vi den ut der. Og så får de aggro der, og så gjør vi sånn på deg. Og så kommer du med potionene. Ja, ja. Og så prøver du å være sånn, pip! Nei, så bomma jeg på den ene. Det var feil, da. Nei, ja, det var feil. Ja, det var feil, ja. Det var veldig feil. Kan ikke jeg bare få litt damage? Raseri, ja. Ja, ja. Smart, smart, smart. Ja, ja, ja. Men altså, nå er jeg litt sånn... Ja, jeg får ikke bygget opp eliksir mine, fordi du skal alltid pushe. Se deg, der pusher du. Ja, er ikke det bra? Nei, det er ikke bra. Jeg synes det går veldig bra, ja. Nei, det synes ikke jeg. Du gjør ikke det? Nei, jeg synes det er litt dårlig gjort, men... Nei, det går kjempebra, da. Bare, jeg får ikke gjort så mye, da. Du bare gjør sånn, sånn at han får skade meg, og så dør du der. Sånn, nå dør du. Jo, det dør nå. Ok. Så hvis vi nå kjører litt gambling der, kjører de der, altså, da må vi bare gjøre sånn mye, da. Og så må vi sette den bak der. Og så må vi bare gjøre sånn. Nei, fy flate. Får jeg i hvert fall litt damage på høyre tårnet? Åh, du får en veldig mye damage her. I do not like. Åh, herregud. Åh, fy, du får noe. Åh, se det her, du. That comeback. Neida. Oh, damn. Men du har det der fordømte ille tårne-greier man skal kalle det. Jeg vet ikke hva du kan kalle det. Jeg får ikke gjort mye der, da. Ah, ja, men de skal få lov å... Jeg får den ut, altså. Ja, ja. Ja, det var kvart. Ja, du måtte komme med den der også, ja. Jeg må ikke, da. Da setter vi den der, setter vi den der. For da får ikke du kommet fram, som du tror, se. This not good. Å, fy flate, det her er... Å, nei, det her er bare GG på seg. Hvordan gjør vi deg? Sånn? Ja, det går greit. Det er også mulig. Ja. Ripp meg da! Sånn. Å, fy flate. Ripp meg, det lukk. Å, fy flate. Dette her, nå får du en, ja, det ser som at du vinner. Jeg nekter at du skal freestyle meg, nei. Du vinner ikke runde, jeg holdt på å si at denne runde er vant du, men kanskje neste runde? Ja. Bra spilt. For det sier vi skjer. Bra spilt. Takk, liksom. Ja, men da klipper vi over til kamp nummer to, Vida. Men la oss bare kjøre på en treningsleir, bare for å gjøre det for mors skyld. Hva gjør man? Jo da, lykke til med en hashtag tommel opp! Tusen takk, nice. tusen takk. Takk, takk. Ok. Ok. Ok, vi begynner med en ganske grei nok start med korten her. Ja. Du kommer så klart med den der, du, ja. Kommer klart med den, vet du. Da får vi bare legge ut den, da. Å, der, men du har det der, ja. Ja, du får jo litt damage. Ja da, du treffer, du. Å nei, kom den der, ja. Ja, men da gjør vi bare sånn, vi. Åja, ok, jeg trodde den ble til... Ok, nei, da misforstår jeg det kortet der, faktisk. Han. Ok, da så... Du har en miner, da. Jeg hadde. Ja, du hadde. Du har det ikke lenger. Kom igjen, rekk frem. Rekk frem i tide. Ja da. Å nei, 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 nei. Å nei, og så kommer du med potion. Å nei, jeg glemte jo at du hadde noe der nede, du. Å nei! Jeg så det ikke det der! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ok, det der så jeg. Jeg glemte meg helt det der. Ok, dette her skal vi klare. Ja, det er lov det. Lov å glemme seg, si. Ja, ja, det her. Vi skal... Skal vi se. Det kan være at faktisk Chryshode tar meg denne runden her. Selvfølgelig gjør jeg det. Ja, jeg har faktisk veldig tro på det. Der tok du zap. Har du... Ok, jeg får noe mer. Å, fy faen. Dette går faktisk veien.
Ja, vi skal nei, da. Nei, å fader. Nei, må ikke du komme med han der. Nei, nei, nei. Du, stopp. Nei, Kasper, slutt. Du kjører den der? Ok. Nå må jeg bare tenke litt her. Fordi vi har cirka ett minutt igjen her. Det har vi, ass. Så hvis de kommer frem her, der kommer det trådmannet. Åja, oh, ja, der gikk de ned, ja. Ja, sure. Får vi bare gjøre sånn. Nå er vi her, ass. Og så gjør vi sånn. Oi, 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 det der kan gjøre vondt. Damn, det gjør vondt. Ja, dette gjør veldig vondt. Jeg må bare tenke hva vi skal gjøre nå, for jeg har egentlig ikke så veldig mye å legge ut. 50 sekunder. Oi, ok, nå må vi dramatisk gjøre noe her. Nå må vi dramatisk gjøre noe, ass. Nå må vi. Så hvis du, jeg gjør sånn, så gjør vi sånn, så gjør vi... Nei, nå tror jeg jeg satt ut den helt feil. Ja, det gjorde du. Så setter vi den der. Så... Gjør vi bare sånn. Å fy faen, hva skjer nå? Holy Jesus, det går mange nå. Ja, jeg skal... Nei! Jo da, vi skal klare. Kom igjen nå. Nei, ass. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei, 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 jeg skal klare å ta ned tårnet der. Kom igjen, nei! Jeg skal ha ned tårnet der. Nei! Nei! Åh, slutt, slutt. Det er ikke lov. Kom igjen. Hva faen er det helsikende tårnet? Nei. Åh, det her ble veldig intens nå. Ja, dette er spennende. Holy shit. Ok, du har den okay. Nå må jeg faktisk å flate. Det her kan gå egentlig alle veier. Oi, oi, ok. Nå må jeg bare tenke her. Du tenke, kommer med to sånne der. Ok, og vakir her. Det er greit. Så hvis jeg kjører den der. Og så kommer du med den der. Kom igjen. Nei! Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Nei, ja, ja, dette kan gjøre vondt. Åh, oh, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Åh, oh my god, dette går rolig. Åh, nei, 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 ikke. Dette går, dette er så jevnt. Dette er veldig jevnt nå, da. Dette er den sykeste matchen jeg har spilt på evigheter, ass. Damn! Ok, la oss gå. Nei, nå tok jeg et feil. Nei, der feilet vi. Ok, da må vi bare tenke litt her. Tenke, tenke, tenke. Hvis vi da setter den der. Setter vi den der. Oi, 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 bare kommer frem i tiden. Nei, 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 nei. Åh, det er så close på den her. You don't even know. Ja, ah, ok. Jeg tror jeg har tapt. Hvis ikke, hvis du treffer noe med den, så er jeg... Åh, nei. Åh, nei. Kom igjen. Du vinner. Ja, jeg vant! Herregud! Bra jobba. How the hell? Det var okay, bra, da. GG, da. Det var GG. Vi må ta en kamp til. Åh, lykke til, skrev jeg nå. Takk. Og bra spilt. Vi må fortsatt gjøre lykke til med en hashtag tommelopp. Veldig bra. Det er en som ser på oss. Det er spennende. Det er noen som ser på oss. Kos. Det er alltid kos. Han jubler på meg, ser jeg. Nei, du må jo juble på meg da. Nei, det er dårlig. Ja. Kommer du med en sånn enn du, ja? Nei, jeg kunne tatt dobbelt der, men jeg tror jeg ikke. Ja. Jeg tror ikke du rekker frem der. Nei, jeg gjør ikke det. Ok, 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 ok. Kjør ballong, du kjører... Ok, du kjører den der. Så hvis jeg gjør... Tenk. Nå gjør du det på meg eller ikke? Jeg gjør tenke hvordan... Nei, nå har jeg ingenting som kan ta bort de der. Oi, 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 oi. Nei, det er ikke bra. Oi, jeg tok ut en sakke. Det var jævlig dumt. Ja, så lenge jeg... Nei, den ballongen går ned. Den kan bare ta natta, den. Selvfølgelig, sekunden den går ned, så tar jeg ut den der. Yay. Og to sånne, ja, ok. Ja, det er viktig det da. Ja, det er jo grunnen det. Poenget er, saken er at, hvordan skal vi gjøre det her da? For det her koster så veldig mye eliksi, at det er ikke morsomt å kjøre den der da. Vi kommer i hvert fall fram. Å nei, en ballong. Du, hallo, slutt nå. Dette er ikke gøy lenger. Ja, jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre det her, fordi vi må bare sløse det her. Du får veldig mye damage på den ene siden. Å, for klart. Ja, jeg gjør det, ass. Hæ, traff den ikke der, den ene? Jeg tror ikke det. Oh god. Dette er så nærmere. Ja, det vil jeg tenke hvordan vi skal ta neste steg. Den dør der. Supert. Så hvis vi plasserer den der, sånn. Nei, du har sånn der dekk, ja. Det var syk waste av meg. Ja, nå håper jeg på at du ikke miner med meg. Å nei, du tar alle de der. Ok, da gjør vi sånn der.
setter vi den. Brukte du mirror nå? Nei, mirror. Nei, hva snakker du om? Eller speil, du la jo ut to valkyrier. nei, hva snakker du om? Nå henger jeg ikke mer. Oi, what the hell? Hvordan? Nei, så kommer du og gjør det for meg, da. Nå får du til den siden min, nesten. Eller du gjør vel det? Nei, jeg vet ikke. Hvis du ikke gjør noe nå, så går den ned fort. Ja, det gjør du, ass. Der kommer Mirror-året. Ja, ass. Kom igjen, Fagro. Ja, det er greit nok. Greit. Åh, der vet du. Oi, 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 oi. Der er så jevnt. Hva skjer i dag, da? Ok. Holy shit! Der er så jevnt! Oh, God! Jesus! Ok, det her er helt sykt. Dette er nice å se på. Vakir. Vi må bare sette ut den der. Jeg har ingenting. Det liker vi å gjøre. Ok, nå er ikke de farlige. Nå er ikke han farlig å tenke. Du gjør det. Ok, det er greit. Ok, hvis jeg setter den der. Så setter vi den der. Så må vi bare tenke litt hva vi gjør nå. Sånn. Jeg vet ikke hva jeg gjør nå. Ok, du kjører den der. Skal vi se. Treffer jeg! Ja da. Oh, damn boy! Nei! Kom igjen! Nei! Ja da! Flat og close! Jesus! Du var ganske nærme, da. Fy søren! Bra spilt, jeg er enig med. Ja, bra spilt, ass. Veldig bra. Bra gjort. Han, pop! Og så litt le. Det er veldig viktig å le. Dette var veldig kul runde, det, Cry så det. Ja, like så, ass. For dere som har lyst til å sjekke ut hva han driver med på YouTube, ta og bare se nede i beskrivelsen, fordi han blir linket der. Jeg avslutter nå. Ta og lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvem du synes var best. Ikke glem å abonner på begge oss. For meg så blir du linsluser, og for deg, hva blir hos deg, Crystode? Jeg vet ikke faktisk, det må vi prøve å finne på et navn til dere. Ja. Det kommer det etter hvert, tenker jeg. Da synes jeg at dere kan også kommentere i kommentarfeltet her også hva dere har lyst til å bli kalt på Crystode. Bortsett fra det, så får dere ha en fantastisk fin onsdag, så snakkes vi. Og vi snakkes igjen, Crystode, for jeg tipper at vi spiller flere ganger. Det gjør vi. Det gjør vi, vet du. Ha det bra.